Det virker sånn veldig rart. Altså, hvis jeg sier at man, jeg kan skrive navnet mitt, og så kommer det navnet mitt opp et helt annet sted, altså... Når du trykker på en bokstav her, så går det et signal over linja. Og hver enkel bokstav har sitt eget signal. Og når det signalet kommer frem til mottakerapparatet, så leser mottakeren den koden for tegnet. Og så trykker akkurat riktig tegn på papiret. I fremtiden, du er ikke redd for at telex og sånne ting kan... At telex kan ta over for en menneskelig omgangsform, da? Nei, det tror jeg ikke. Ikke telex. Og som jeg sier, du kan skrive til adressaten hvor han nå befinner seg i verden, og du kan få svar med det samme. Nå er vi kanskje veldig kritiske, men det er jo ingen sensur når det gjelder telex. Altså, man kan, det jeg skriver, får han mottakeren? Ja, det er han får ja. Det du skriver. Du kan sende porno på telex hvis det det du vil. Hvis du vil skrive porno og sende til noen, så kan du gjøre det. Ja. Hvor lang tid tar det å sende ett av fire ark? Fra vi sier kjør, og til den er fremme, liksom. Ja, cirka 5 minutter. Ja, helt utrolig. Allerede kommet. Det står nøyaktig det samme.